Jeg husker mye. Det er at tøyen krever tjenestene. Så som tøyen så som andliga støvan så som Guds nei til en avvisa tøy, ein kvarja givna tøy, var det til allar tøyer ikke lykka. Såløys finst kraften immun til støvna. Tøyen tøy Amos tante vær ikke lykka som tøyen tøy Elia tante. Tøyen tøy Johannes Døyparen tante vær ikke lykka som tøyen tøy Paulus og Silas tanto. God var han samme. God kunde alt det samme. Men han gjør det ikke det samme. Tøy at tørveren var ikke den samme. Andliga støvan var ikke den samme. Og så tjener vi gode, så finner vi hansara hjärsta og seta okkon til hansara disposisjon. Spyrja han hva han vil. Jeg har ikke valgt mine tjeneste. Jeg har ikke valgt sjølver at tøya Bibelna. Jeg har ikke haft kraft til å gjøre det hvis jeg har funnet på det sjølver. Og tingen som jeg har skrivet og sagt inn i heimasynet, det er helt ikke mot egna påfund. Kanskje akkurat det vet jeg ikke. Jeg vet ikke, men jeg øyde her inne. Det brenner på, jeg slipper ikke fra det. Og det som jeg sier, bøynt nå, fikk jeg akkurat fra andan. Bøynt nå, men jeg sitter her. Jeg arbeider på hjemme det. Jeg akkurat livet klokken 4:45. Nå kommer akkurat. Akkurat det som jeg sier der nå. Elia hei øyna tjenestå. Moses hei øyna tjenestå. Josva hei øyna æra tjenestå. Ta var det kommet langre. Ta skulle det teka landet. Josva gjør det ikke som under som Moses og Aaron slupp å gjøre. Slett ikke. Men han var ikke min i antliv for tog. Slett ikke. Og det var egentlig ikke til at Moses var hyperantlig at de undren i hentu som hentu. Det var til at Gud ville det. Og det måtte til. Til at folk ikke skulle komme ut ur Egyptalandet. Folk ikke skulle tryggva Gode og Moses. Folk ikke skulle tryggva at Gud hei sendt Moses. Tog gav han noen de tegnene som han gav honom. Tro det ikke første under noen, så skulle det tryggva til søttene, at han går til hånden inn i kappan og tok han ut, og han var kvitt av luktra. Det var fordi det skulle tryggva honom. Og alle undrene som hendte her, det var fordi at Gud ville løy, her var snakk folk, 2 millioner folk, 600 manns til føds, og 2 millioner til sammans. Og hvordan så er vi konundebøttene? Konundebøttene. Ja. Og så er det som jeg husker om. Tøyen så som hun er i det, at det er lovløse og synden som uier. Hon krever nekka av okkon. God hever veldig kraft å gjeva til han som vil trakke ut, tøvna rundt flagg og tala for han. Han har veldig kraft. Veldig kraft. Men du forstår ikke hvis du spiller clown heima seg til sjølvun. Eller kvild i sofene. Og ikke vilt gjøre det som han bide gjøre. Men kallar han det til. Imisk ting. Hvis du tingene som du gjerst, det må høyrast og suttjast. Om du skriver, eller du først ut og råpar, eller talar, eller
Kvært du så gjerst først en heima så jo etla. Først og G-Strongs-festival vi flaggun her. Kvært du så gjerst. Hev du det av gode. Så kraftig der. Og så høyrest det. Så etla så. Det høyrest. Og det hever avvarskan, og folk føler en kraft ut i. Ta i det høyra det, ta i det suttja det, de blir slien, de blir stundjen, hvis du gjerst det i anda og kraft fra gode. 100%. Jeg husker med Elia som han sett på fjallene til, Ahab sendet vårt. Fløyre li av månen nyan at tekan, 200, det var 200, 200. Han sier, hvis jeg er Guds profeter, så lett eld komme ny fra himmelen og drepa deg. Og det hendte. Det var i kraft av hvor han var. Det som han finnet fra gode. Det hendte. Ja, eldprofeteren Elia. Og så han kallet eld øyne for nyer. Og det fylte jo noe. Den kraften var hans her, på en eller annen måte. Hvert fikk Elisha, Elisja, hva fikk han? Jo, 17. kongabok 2. Hva ber han om? Ta Elia for opp. Han ber om tvøyfaldan skamt av andan som av anda Elia. 17. kongabok 2:8. Og hva sier Elia? Om du sørst med ta i ferie opp, så skal det være. Annars ikke. Og han hukte. Men da prater her sammen, så kommer en eldvagner vi hesten framfyrir. Flikkvann fra boi, og han teker Elia. Oppetter, kjups oppetter. Og han blekar kappan nyer. Hva er kappen? Kraften. Kvært han den konan vi blåsøtt, hon narst vi kapp, vi rondena, vi faldena, kappan av Jesus, det var kraft ut. Og kvært, at her Saul, han trøy i skittjen eller kappan tja Samuel, og han skrattna i. Og hva sier Samuel vi han? At akkurat ta i kappen skrattna i, herren vi tidsi, herren vi skratt kongadum fra der, og han vil gjeva det til en annan. Sørst du, kappen var symbolet på at det kraftene som Saul hei, men her var han skrattna. Hva fører så vi er til? Hun får vi er til David. Og Elia ut i hedlen, da han rann undan Jezabel. Jeg vet ikke noen til Jezabel. Hva finnes det kraftene fra? Ikke rann undan Jezabel? Gode. Jeg har kraft til å gjøre det som jeg gjør. Og til å si at det er tingene som jeg sier, og standa vitta i Aravus, og være hætta av til landen, det finnes ikke kraft til. Hvis jeg ikke var omsluttet over til kraften, og hvis den kraften ikke var iver meg, så er jeg slett klar av det. Iver hører ikke. Ungen kjensur. Her ute i hedlen så sier Herren vi igjen til vårt, hva han skal salva til profet i sitt sted. Elisha, Shafats son, han pløyer her og her, for salva han til profet i sitt sted, og salva han den her til kong, og han gjør det som han fikk på om. Og hva gjør han til han kommer til Elisha? Han pløyer, han gonger at han får 12 okser, han gonger selv kjøtt i 12. Han var en arbeidsmæver. Han var ikke dov i asen. Han var en arbeidsmæver. Han plagde til han ble kattlaver. God sa han sverre salva han. Hva skal du bli ikke salva og god vel til ikke ut hvis du er dov i asen som ikke du vil lese Bibelen en gang, eller for å oppe be eller noe som helst. Du kan be om å få kattel og få kraft og ditten datten oppleva ting. Det er ikke om du ångan det gjør. Du må være øyen og løyen her som du erst nå, og du skal få noe møyre. Elia kommer rennande til Elisha, og han kastar kappan iver han. Og Elisha skilte hva han sier. Han sier jo ikke møyre. Han kastar kappan iver han og får vujere.
Elia sier, «Løy meg først for hjemme at dvorst, hjemme til mamma og pappa. Halsat hjemme. Hva sier Elia? What have I to do with thee? Jeg er støtt til den. Altså, hvis du kommer og fyllt meg nå, var det glemt det bare. Det lukker som, det er akkurat som Jesus sier. Han sier, «Løy meg først for å gjøre til deg, eller gjøre dvorst, gjøre mor og pappa ditt og datten. Lett deg deg gjøre som deg, kom til å fylke mer.» Til rettelige kontanter fyllt jeg Jesus. Du har ikke familie. Du har ikke navn. Du har ikke ære. Du familie er Guds familie. Du ære er Guds ære. Du navn er Guds navn. Eller at du var du navn er ikke, det er bare, det er ikke at du navn er Guds navn. Du er ikke god, glem at det her. Jeg vet at rønner min gjør noe helt forferdelig. Men det som mener vi, det er om så du navn vil gjøre til åndsjes. La færre. Bare Guds navn for å standa, høyerlitt og avbletta. Så er du glaver. Du lever for hans navn, for hans ære. Så er du en Guds tjenare. Hatta forstender ånden i det. Ja, nesten ånden, men snart vi forstender det her. Kappan. Elia, han sa, Elisha, han sa Elia at han får opp, og Elia kastet i kappan. Og Elisha tog kappan til Elia, og han får iver til Jordans, og han slærte i ånda, og vattnet forsунter. Bøyna veien har fengt kraftene. Og profeta sinne satt og hikk, kraften til Elia er kommet av Elisha. Tar kjente det bøyna veien, til han tog kappan. Ja, og igjen, hver er Elia, og hver er Elisha? Andaliga tala. Elia er Jesus, og Elisha er læresvåneren. Det er hva det er. Jeg vet, babsane tål ikke høyre til her, men vi tar kraft til å gjøre det samme som Jesus gjør det, og mer. Ikke bare til første kristne, nå tar vi det. Ikke så som vi vilja, men så som anden løyer. Hvis du trakker ut her som tørveren er, her som god at gjøre noe, og du er til taks, og du har bie, og du har trakket fram, så kan god bruke det. Men til ymsa tjenester, øynfær så. Les 4:12. Anden bøyder ut så som han vil gi. Og så han vil gi. As he will. Ja. Så til å trekke fram til, og være lojen, og takke opp kappan som er datt ned til den. Om du sørst med ta i ferdig opp, Jesus fører opp, og hva sier han? Bøye tid og Jerusalem steg inntil det være uikladde kraft fra hattene, og tar bøye av tog det her. Jesus røys opp, han var 40 dager å gjøre, og så bøye av tar tog det her, halvtrusjens 20. dagen kom kraften. Tog øyde da pentekost. Pente, men halvtrusj. Pentekost. Det er ikke ønskjelst, det er grikst til løtlanda. Penta til akkur 5 gjera. Pente er så halvtrusja gjera. Her bor jeg og tar fingerkraftene. Og kvært, tar et unga kraft til å tjene og ordne fingerkraftene. Tar atra fisk, tar fjord atra fisk, så krekva av dørse, piper av her, tar ikke ut for dyr. Så finget av kraftene. Og alt røringer i atlan stegen. Tala av tungen ut i gøtnen, prætgav, 3000 saler frelst der, og døpt der, halleluja. Og så vujar jeg ut etter. Forfylgjeng, bau og atter, og i kladd nudja kraft, møyre større nøye, prætgav vi miklum derve, og større nøye var i vdøymon, Gjenningapostlene 4. Så kommer Paulus, Gjenningapostlene 8, nudja her løy, og så Paulus ut til høydningarna, vi veldjar kraft, så som han er i tørrfyrir, varst du. God gav, så som tørveren vi er. Trakka fram nu, kom. Trakka fram, kom. Bubblub.